Oi, det klipper jeg. Mamma, Michelle skal spise en sånn chilli. Godt å døde, men ja. Så... Ta et ordentlig bit, ok? Det er godt å døde, ok? Jeg må gjøre det. Ok, 1, 2, 3. For tung. Kokosbolle, helt bra ikke det. Åh, det får være rundt enda. Ok, det er avstand! Jeg sa du skulle ha melk. Ok. Ja. Peace out.